dette kjøkkenet sitter det en svartmalt glassfiberstrie som skal helsparkles. Vi kommer til å gjøre det med en teknikk som kalles rullesparkling. Det spesielle er at man ruller på sparkelmassen med en rulle. Etterpå jevnes overflaten ut med en bredsparkel. Gjort på riktig måte går jobben svært fort. Man trenger en malerull med stor kapasitet, kniv, bredsparkler, forlengerskaft, maskeringsteip, dekkplast, slipebrett, slipepapir, tak- og veggmopp og rullesparkel. Begynn med å vaske veggen med egnet vaskemiddel for å fjerne fett og skitt. Ta bort stikkontakter, ledninger, lamper, ja, alt som kan være i veien. Dekk til gulvet med papp for å unngå søl. Masker nøye vegger og lister. Nå skal vi forberede veggen for sparkling. Først skal vi slipe ned ujevnheter, for eksempel skruehull og skjøter i glassfibertapeten. For å slippe å stå på en stige, kan man med fordel bruke et slipebrett med forlengerskaft. Når det er klart, skal veggen tørkes ren for støv. Rullesparklet er ganske tyktflytende, og for at rullen skal kunne suge opp sparkelmassen bedre, fukter vi den først med vann. Det er viktig at den bare er fuktig og ikke bløt, så vri den ordentlig opp og rull gjerne av den på en planke i tillegg. Nå skal vi begynne med det morsomme. Fyll rullen med sparkel. Bruk mye kraft for å dytte rullen ordentlig ned i sparkelen. Rull ut rikelig med sparkelmasse. Rull ca. 1 meter fra hjørnet før du begynner å jevne ut med bredsparkelen. Når du begynner arbeidet med bredsparklene, skal du først legge på en sparkel ved kantene, altså der du ikke kommer til med rullen. Så er det på tide å ta frem den bredere bredsparkelen. Begynn nedenifra og dra lange drag opp mot midten av veggen. Vinkel bredsparkelen fremover når du drar. Man må kjenne etter hva som gir best resultat. Vinkler man for mye, får man ikke med seg sparkelen, og vinkler man for lite, får man med seg for mye sparkel. Så drar du bredsparkelen fra toppen ned mot midten. Ofte blir det ikke bra med bare ett sparkeldrag. Da kan du glatte ut ved å dra en gang til. Det krever litt trening for å bli god på dette, men her kommer et lite tips. Sett ut ifra denne vinkelen, så skal du legge litt mer trykk på bredsparkelens venstre side. Da blir trykket på høyresiden mindre, som resulterer i en mykere overgang mot det forrige sparkeldraget. Når du skal komme til i mindre hjørner, passer en av de mindre bredsparklene perfekt. Og så, mens sparkelen tørker, er det endelig på tide med en pause. Før vi sparkler en runde til, skal veggen slipes og avstøves. Legg på rullesparkel på nytt, på samme måte som tidligere. Begynn med bredsparkling ved kantene, og arbeid over veggen med den bredere bredsparkelen. Glatt overflaten der det trengs. Du behøver ikke være redd om det finnes små ujevnheter igjen på den sparklede veggen. De kan lett slipes ned med et finkornet slipepapir. Nå er veggen klar for maling og tapetsering.